Hei alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Nå er jeg endelig tilbake igjen etter å ha hatt en ukes pause, som jeg faktisk synes var litt velfortjent. Nå er jeg tilbake. Jeg skal ha en vlogg i dag, fordi jeg og en herlig, sånn perfekt jentegjeng skal på hytta til Martine. Vi skal kose oss. Det blir roadtrip, det blir spill, det blir moro, det blir dancing, og jeg har lyst til at dere skal være med på denne turen. Så buckle up and join us. Og så er det flere som har spurt om hvor jeg har fått mobildekselet mitt fra. Det er fra Burka. Da kommer det i en sånn fin svart boks, og så åpner du den, og så her har vi det andre dekselet som jeg har fått, som er i grønt. Og jeg synes de her er så fine. Men det som er bra med den er at det er gummideksel, og så er det harde utenpå der igjen, så den er godt beskyttet, og dekselet riper ikke på mobilen. Og jeg mistet mobilen min mange ganger i bakken, men den har ikke knust. Og hvis dere bruker koden Cornelia15, så får dere 15% av deres neste kjøp, så bare sjekk ut linken som jeg legger i beskrivelsen. Og dette er jo perfekt gave til jul også, enten til deg selv eller til noen du er glad i. Så sjekk ut linken i beskrivelsen. Da er roadtrippen offisielt i gang, og vi er... Nå sitter alle sammen i samme bil. Jeg er fille. Og vi tenkte bare at vi må ta en felleskjøp. Er vi klare for jentetur, eller folkens? Sofie! Dette er content, dette blir klikk. Høres for oss å se om vi finner matchende fischer, så vi skal gå med hele dette oppholdet. Jeg kan ikke gå inn på doen her nå. Vi er så irriterende. Herregud, der har vi det! Det er oss! Fitt for å bare ha med yo, yo, yo. Skal vi bare ta sexy undertøy i stedet? Her har vi det! Mer! Det som er greia nå er at alle sammen skal kjøpe matchende fischer. Og jeg synes ikke de var så fine, men nå blir det det. Og jeg må være pingvin. Den står better together på. Veldig fornøyd med den. Hvordan pysjer du fått? Jeg er bamse. Jeg er bamse. Jeg er dem. Nå fant jeg faktisk en annen pysj, fordi at jeg var ikke så glad i de pingvinene. Så nå fant jeg en isbjørn. Men hvem er søtest? Se panda. Men hvis du tar panda, så tar jeg isbjørn, så blir vi... Ikke som alle andre. Det jeg tenker da er at jeg kjøper shorts for de andre. Du får ikke lov til å se hva jeg skal kjøpe, det er hemmelig! Hvorfor så ikke vi dette her? Og så jeg skal kjøpe meg den fine shortsen til. Jeg skal være sexy! Santa baby! Du kan ikke ha shorts! Jeg har vært i dårlig vær før. Nå er det faktisk... Du er bare sjalu, fy faen. Vi skal være stygge, så skal du være fin. Jeg føler meg ikke fin hvis jeg skal ha sånn, hvis den skal være puff. Ja, men den pingvinen var grei, det var bare buksa som ikke satt. Jeg har ikke prøvd den engang. Men jeg bare sier det nå. Det ender alltid med når jeg er på jentetur, så får alltid jeg det dårligste sovestedet. Gjett hvem posen her er sin. Hvis dere tror det er en 80 år gammel dame, så står det feil. Det er meg! Det der er meg. Jeg tror at vi har fått mat. Sender vi direkte fra handlevogna. Dette er sånn content som dere har ventet på. Som du ser, så går de rett og slett bare vekk fra meg og la meg være her alene med all maten. Så jeg vurderer egentlig bare stikke og bare se om de i det hele tatt legger merke til det. Nå fikk ikke jeg filmet den mest traumatiske hendelsen på hele turen. Jeg kjørte. Vi sto i en oppoverbakke, og så tullet vi med at det later som at vi hadde liksom fått motorstopp til dem som kjørte bak. Og så viste det at vi, etter å tulle med det,
så fikk vi ikke start på bilen. Og jeg visste, det her kan ikke være min feil, fordi jeg er en veldig god sjåfør. Uten at du ikke visste hvordan det skulle starte. Det var jo automatbil, og det er ikke jeg vant med, vet du. Ja, sånne der fancy greier har de ikke i Halden. Det er det. Fuck you. Viste seg til slutt at bilen hadde rett og slett ikke bare skrudd seg på. Og så hadde dere sovet fire stykker i en seng fordi ingen ville sove. Ja, men du skal ha sånn der sexy piff. Nei! Jeg får ikke den her på. Er det noe som vi tar? Se på alle disse med buksene sine. Men nå var det fine. Herregud, hvor er det? Jævlig støgg shorts. Det er så koselig å være på tur med jentene. Jeg trodde vi skulle gå motorshow. Well, I'm all for Christmas. Jeg hadde mest sannsynligvis... Hvem hadde mest sannsynligvis meldt seg på Ex on the Beach? Vis dommeren ditt merkeligste notat. Jeg har ikke noe merkelig notat. Førstemann til å få en emoji som svar på en melding vinner. Jeg fikk Alex en gris! Ikke smile av... Jeg fikk en gris, men jeg sendte ikke. Hvem er det dere har som svarer så fort? Jeg er ikke helt. Spilleren med den mest unike appen. Jeg har Final 5. Jeg har en veldig morsom app, men man kan gjøre sånn. Jeg synes det er gøy, da. Jeg synes det skulle være unikt, har du ikke sa. Har han fått herpes? Ja, så putta han tissen sin i øret mitt. Bare på tull, da. Det var jo bare tull. Ja. Og nå har jeg fått sår i øret. Hvordan har han fått herpes på snippetassen, da? Jeg vet ikke. Det er det som skremmer mest. Ja. Har du vært rota med andre, eller? Jeg tuller bestemt. Du går bare med herpes i øret, tror jeg. Nei, jeg har jo aldri hørt om det før. Her ligger vi. Der skal vi. Det er foten. Hva er det du prøver å si? Spytt det ut av det. Vi ligger på damene og lager mat. Vi ligger på sofaen og drikker øl, og... Se på porno! Så kan vi kvinner gå og føle over kasserollene. Dere, vi kan skru på masse musikk, og så kan vi filme i slow motion at dere danser i glitters. Hvis vi får deg til å hoppe på sofaen. Vi har til og med fått vegetarkjøttdeig, noe som jeg synes er utrolig omtenksomt. Hjertelig tusen takk, Therese. Å nei, nå blinker lyset mitt også. Helsing. Helvete! Overraskelse!
ser på Momo-challenge. Nei, kjellere! Det var planen for! Hvorfor helvete er ikke den døra låst? Fordi jeg var... Fordi vi... Hvor lenge har dere planlagt dette? Altså, det her var overraskelsen. This is the surprise. Kom inn, vi går denne veien. Jeg våkna ikke for etterpå. Jeg lå jo her nå og så på deg. Jeg låste da, men den her... Nei, det var godt. Det var derfor du sendte den her. Ja! Jeg synes det var litt random, skjønne. Det var liksom sånn et halvt år etter, liksom. Men det her var veldig galt, eller? Dere ble spukt? Jeg våkna jo ikke. Du våkna ikke? Jeg våkna ikke før hun sa. Herregud, nå ble jeg skremt, da våkna jeg. Sofie ble skremt. Jeg satt her nå, og han fikk svar fra da Momo, den skriver sånn, you make me a joke for YouTube-channel, og akkurat da så... Å, fy faen! Har du en døra så du ikke får så mye lys inn? Selvfølgelig! Takk! Sov godt videre! Takk det samme! Bye! Ja! Men det som er greia etter, vi har en gruppesamtale, de som er på hytta, og så sendte jeg den Momo-challenge. Og dama her, og så skrev sånn, herregud, har dere hørt om det Momo-challenge, bare for å få dem litt i den spooky feeling. Og når vi kom inn, så satt Sofie og leste om den challengen. Så det var jo egentlig, det var jo akkurat det som vi hadde planlagt. Nå skal vi låse døra. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove the smoke. Wait, kan du gå med meg? Herregud. We'll be alright. These holiday wonders will open your mind. Vi er The Dynamite. Spoiler da, eller? Mine. May all your wishes tonight come true. The love I... Dere? Jeg står veldig tørr bak her, men... Helst du mye? Hva føler du nå? Da er vi ferdig på hyttetur. Det har vært en så koselig tur her med chips. Det er fint at du tok på den nå, egentlig. Jeg skal bare kjøre den nå. Det var helt fint her. Jeg vil bare si at det var veldig koselig, og... Nei, du skal hjem. Vi må si tusen takk for at dere så på hvis dere likte denne videoen. Vær snill, lik og kommenter og abonner, for her er det faktisk eneste torsdag. Det har du ikke lyst til å glippe av. Det blir helt flippende da. Det er ikke.